Nå råder du ned. Nå går du inn i døra her, så blir jeg ferdig med deg. Hæ? Nei. Nå går du helt ned, altså nei, går du inn. Nei, jeg går ikke inn dit. Jeg nekter. Det kommer ikke til å gå. Hvis jeg går inn dit, så kommer alt til å gå skjeis. Nei. Det kommer til å gå bra. Gå bra? Det er for det å si. Det er ikke du som skal inn dit og gjøre det jeg skal gjøre. Det er skummelt, skal jeg si det. Ja. Hvis det har vært dine sko nå, så har jeg gått inn av døra her, så ble jeg ferdig med det. Nei. Jeg kommer ikke til å klare det. Jeg kommer ikke til å klare det. Nå må jeg vanne opp. Nå går det inn av døra her nå. Ok. Blir ferdig med det. Ja. Eksamen avlyst.